Det her Jørn Inar, The Frizz Bear Guy. Jeg sitter her med mannen, myten og legenden, Hasimus. Går det bra? Ja, ja. Absolutt. Ja. Og du? Ja, det går helt greit. Det er litt mygg. Vi er litt sent ute, det er jo sommer. Så da kan man jo sitte ute i, ikke bare overkropp, da vi vil jo spare folk for det. Men kortarmer og nyte dagene. Mm. Det er på tide med en ny månedssending på Frisbee Golf TV. Så her er juli-episoden. Mm. Vi går rett på nyheter. Hopper rett i det. Det er ikke så veldig mye å snakke om egentlig. Det er litt liten dødperiode for de fleste. Ja, det er ingen store internasjonale turneringer, blant annet sånn rundt i verden med World Tour, tatt pause. Eurotour har ikke vært noe i de siste ukene. Nei, det er faktisk noe til helga at det sprak i gang, så det har ikke vært så mye før opptaket her. Mm. Det har det ikke. En gledelig nyhet fra Kristiansand. Kanskje du skal snakke litt? Det er å komme igjen. Ja, vi har jo en månedens nykommer, hvis vi kan ha en tradisjon på det. Så har det kommet en nytt medlem i PDGA fra Norge som heter Ole Tobias Synstad, som virkelig spratt opp til toppen av PDGA-ratinga i Norge. Det var litt morsomt. Han hadde et par bra runder, litt sånn som Fredrik Rundsjø hadde tidligere i år. Og plutselig markert seg høyt oppe, men disse gutta er jo gode, så de fortjener å være der oppe. Kanskje ikke helt over 1000 enda, men han, Ole Tobias fra Kristiansand, har faktisk 973 ratingpoeng allerede nå. Etter tre runder, tror jeg, som jeg har telt med foreløpig. Veldig bra innsats, så dette er en fyr vi kan regne med å se mer til fremover. Ja, la oss håpe det. Femteplass i Norge på PDGA-lista. Enn så lenge. Ja, enn så lenge. Morsomt. Så får vi se hvor lenge det var, og håper kanskje en greie å klatre etter hvert også, når det blir litt, får satt seg litt i miljøet. Ja. Så av nye baner, så er det ikke så veldig mye som skjer nå. Jeg regner med de fleste har ferie, eller skal i ferie, eller har vært i ferie. I hvert fall kommunen som skal godkjenne diverse søknader. Ja, vi har vel egentlig bare fått melding om en ny bane, som er nyheter. Det er en bane i Vollen i Asker, som er under planlegging. Så Sunnsport har vært der og planlagt hvordan banen skal se ut. Det blir 12-hulsbane. Så vi håper den kommer opp ganske snart. Ja. Og i Sandnes, så vi har snakket om dem, jeg tror nesten i alle episoder vi har hatt. Men de er en god gjeng, og de står på, og nå skal de ha offisiell åpning i august, om ikke husker helt feil, ja. Med Sandnes Open. Ja, det blir helgen før NM, cirka den 28. august, så blir det turnering der. Mm. Vi har hypet mye denne banen nå, de har jo skrytt fælt av den selv, så, og jeg tror det blir en bra bane, etter hva jeg hører. Så det blir morsomt. Ryktene sier det. Og baneåpning. Baneåpningen blir under den turneringen. Ja, det er den turneringen, ja. Ja. Så det blir spennende om det lever opp til all hypen som vi er med og skaper vi også, da. Ja, da må det bli Norges Cup der snart. Ja, det regner vi neste år i så fall. Ja. Av nye diska så er det ikke så veldig mye nytt. En nyhet som har fått veldig mye oppmerksomhet er Discmania sin DDX, som endelig er tilgjengelig her i Norge. Mange lurer kanskje litt, ikke mange, men den har fått veldig mye hype. Discmania er jo flink til å hype ting på nett, men de er også ikke så veldig ofte ute med nyheter, så når de lager den her nye langtflyvende langgliden første Speed 13 i porteføljen sin, så har det skapt mye oppmerksomhet. Man kan jo selvfølgelig diskutere hvorfor, men jeg tror det er rett og slett fordi at de kommer jo ikke med veldig mange nyheter hvert år. De er flinke til å promotere det de kommer med. Hvis man ser til for eksempel Innova, som også har kommet med en ny nybegynnerdisk, som de kaller det, Mirage, som en Speed 3, Glide 4, Turn minus 3 og Fade 0, så har jeg ikke hørt noen ting om den. Men så har også Innova kommet med ganske mange nyheter allerede i år. Ja, og det har jo vært typisk for de store diskprodusentene at de har kommet med veldig mange forskjellige nyheter alt for ofte, egentlig. Mm. Det kommer for mye disker, etter min mening. Nå har Discmania holdt heldigvis på sitt og kjører en litt smalere portefølje. Noe de har egentlig basert hele porteføljen sin på fra begynnelsen av og reklamert med.
Så reinvent your game. Merisma har jo vært også flink til å markedsføre, så det er ikke noe rart at det blir ekstra hype om den disken. Nei, nei, absolutt ikke. Ellers så har Guru Disco fått inn en del eksisterende disker, men i ny plastikk, en del kule trykk. Det er en blåbærluktende disk også i porteføljen deres. Lukter den blåbær også? Jeg har ikke luktet på, men den skal lukte mye, har jeg hørt. Så om det er blåbær eller ikke, det skal vi ikke si så mye om. Vet jeg rett og slett ikke. Og når vi snakker om diska, så har vi vært i kontakt med en butikk som ikke er så veldig kjent for discgolf kanskje, men Europris. Europris har begynt å selge frisbeer. Ja, de har hoppet på bølgen. Det er jo litt rart. Og de selger ikke de vanlige frisbeene, men de har fått tak i noe ræl fra Kina, eller hva det nå er for noe. Ja. Vi må kunne kalle det litt ræl, fordi denne plasten som disse er laget av, er jo en elendig plast. Vi har testet de så vidt her litt i dag. Ja, og jeg testet dem litt over en uke. Ja. Hovedsakelig på gress, og man ser ganske klare skader på det allerede. Ja, den plasten tåler ikke mye. Hvis man trodde DX-plast blir fort slitt, så tro om igjen. DX er holdbar i forhold til dette. Ja, det er det. Men klart, hvis man vil ha en disk som blir fort innspilt og fort slitt, og som skal gå til høyre, så tror jeg dette er en perfekt disk. Denne driveren skal jo... Den trenger faktisk ikke å spille inn i gang. Den er ferdig innspilt roller. Så hvis man, ja, hvis man skal ha en disk som absolutt turner skikkelig høyre, så anbefaler jeg Distance Driver fra Europris. Ja, jeg vil være forsiktig med å anbefale sette i hele tatt. Jeg mener at hvis man først skal gi bort eller kjøpe et nybegynnsett, så bør man gå for en av de mer kjente produsentene. Gå til XXL eller Guru Disc Golf. Eller, disse er nok kanskje litt billigere, men det merkes også. Ja. Jeg vil si at midrangeen er vel den mest stabile av dem, som turna minst, vil jeg si. Den kunne ha en tendens til å gå rett frem. Ja. Så diskmessig fra Europris, så er det ikke så veldig mye positivt å si. Når det kommer til kurven, den har jeg også fått lov til å leke med meg, så det er en helt annen story, og den kan dere lese på frisbeegolf.no. Da har vi en liten plugg der også til det. Men som sagt, Europris sint nybegynnersett, det trenger dere ikke å investere noen penger i. Du legger det bort også, så ja, vi ikke blir distrahert av det. Jeg skal ikke ha det i baggen der. Nei. Nei, det går ikke rett i baggen. Det gjør den ikke. Så det var det lille som er av nyheter i frisbeegolfverden nå. Og da tenker vi bare hoppe rett inn i turneringen. Av turneringen som har vært, så har det vært en ganske busy tid inn mot fellesferietiden. Det har vært Arctic Disc Golf Tour på Rognan, Vestfold Disc Golf Tour i Sandefjord. Det har vært Oslo Tour i Oslo, på Muselund. Måløyride, der Kari Naibu egentlig skulle være med, men på grunn av sykdom i familien dessverre måtte avlyse. Det har vært et par challenger fra forskjellige plastleverandører, ikke Europris. Men den store tingen siden sist, det er Norgescupen i Trondheim. Og der var både jeg, for min første Norgescup, og du, Hans Marius, til stede. Hvordan synes du det gikk? Personlig synes jeg det gikk ganske dårlig, men det har vært litt sånn trend for meg den siste. Ja. Hvordan synes du det gikk? Nei, den første runden, den skal vi glemme så fort som mulig, men det andre var helt all right. Ellers så var det en bra turnering. Det vil jeg absolutt si. Det rullet sånn som det skulle. Banen var veldig bra. Ja. De hadde satt opp 22 hull. Og en lang bane? Ja, det var en lang bane å gå. Det var det. Men det er jo en relativt flatt område, sånn at det er ikke veldig tungt å gå rundt her. Så det gikk ganske greit. Ja. TD Ingar Ballo hadde også vært, det var Leiv Aspen egentlig som er TD, men de går noe veldig sånn hånd i hånd, de tenker jeg. De har også brukt mange av de forskjellige mulighetene man har på banen med OBA for eksempel, bunkeregler, Hazard Zone, som var min første opplevelse med det. Ja, de hadde litt forskjellige regler inne i bildet på forskjellige hull. Ja, som kunne forvirre litt, men som også egentlig var spennende å prøve
på en måte tenke litt forskjellig med forskjellige typer regler. Ja, litt forskjellige meninger om å dra inn sånne spesialregler. Ja, jeg likte det. Men du likte det. Ja. Morsomt. Ja. Så, og alt i alt så kan man si at det var en bra Norges Cup i Trondheim også. Mm, absolutt. Det som var litt annerledes denne gangen var kanskje scoresystemet som ble brukt. De valgte en helt ny løsning på scoren. Ja. Eller man, det var jo som vanlig for oss som spilte, med pen og papir. Og så ble det ført inn på scoring.com, som er for øvrig en side jeg kan anbefale for de som har lyst til å prøve det. Gir mange muligheter, men de førte da all score inn der. I stedet for både PGA og på resultatappen til forbundet. Ja. Resultatappen har fortsatt ikke blitt oppdatert. Synes man er litt rart, siden det egentlig er et kriterie at skal primært legges der først. Ja. Men det får Ingar ta på sin egen kappe. Ja. Men det ligger i hvert fall ute på scoren, og det ligger på PGA. Ja. Og noe mer å si om det? Nei, egentlig ikke. Jeg synes det, den, som ganske ny i miljøet, så kan jeg si det at den forbundssida, den kan ikke se noe verdi som spiller. Og jeg kan heller ikke se at jeg hører så mange sider en fordel med å bruke det heller, siden det er en side som egentlig er død utenom Norgescupene når det blir ført inn skål der. Så den, men den er med og regner ut sammenlagt poeng. Og det er litt vanskelig å se akkurat nå når det ikke er lagt inn. Så ja. Vi har bare tatt en rask titt på sammenlagtlista for Norgescupene hittil. Så det viser seg at Peter Lunde, som nå vant i Trondheim, nå leder Norgescupen sammenlagt. Selv om det ikke kommer tydelig fram der. Espen var jo høyest oppe, men han måtte bryte etter første runde i Trondheim. Han gikk vel egentlig som en 80 år gammel dame, med litt dårlig helse etter hvert. Han sleit fælt med ryggen, så han måtte naturlig nok bryte. Det var synd, så han fikk ikke noen Norges Cup-poeng i Trondheim, men heldigvis er det sånn at det er poeng fra de fire beste poengene av fem turneringer som teller. Så det er mulighet. Ja. Jeg kan bare si litt om stillingen til sist i Trondheim. Og i åpen var det Peter Lunde som vant sin aller første Norges Cup, 16 år gammel. Og det er stort. Det er veldig stort, og han sa jo til oss før runden at det han var mest spent på, det var den mentale biten, og det virker jo ikke som var noe problem, da han på siste hullet la driven sin, om det var en halv meter fra kurven, jeg vet ikke, men det var i hvert fall veldig imponerende å se. Ja, det var jo jevnt helt fram til siste hull om førsteplassen, så det var spennende. Det var det absolutt. Mot slutten av finalen, så det var en del press på siste hullet når det skulle drives. Peter kastet først og parkerte den, sikret seg den seieren. Så vi gratulerer Peter Lunde fra Skien. Og regner med at han kommer til å vise seg frem i resten av året også. Ja, det er ikke det siste vi har sett av Peter, det tror jeg ikke. Vi tippet litt på Peter faktisk i forrige sending, så det tok vi rett. Ja, heldig med det. Det var morsomt. Ja, absolutt. I dameklassen så var det jo Lydie Hellgren som startet best, men så kom hjemmefavoritten Sigrid Sandum og Eise blant annet i finalerunden. Ja, første hull i finalen. Ja. Da skulle du vært der og filmet. Ja, jeg hørte noe jubling. Da skjønte du å stå på feil side av banen. Men det tar jeg på min egen kappe. Jeg skal prøve bedre på det. Frank Wulff gikk inn i finalen med en komfortabel ledelse som han forsvarte hele runden og vant dermed Master. Som sist turnering også. Ja. Og ser ut som han har grepet på det hele. Han er tilbake. Og Jonas Pettersen etter omspill mot Knut Haaland. Ja, den veldig unge junioren, som er sønn av Norgesmesteren. Han spiller bra også. Det gjør det absolutt. Men Jonas var hakket kvassere, og etter omspillet da dro hjem seieren i junior. Så gratulerer til alle sammen. Så bra innsats fra Skien for tida. Ja, de begynner å dominere. Ja. André fra Skien er jo også høyt oppe også i Trondheim, og kom på en tredjeplass. Anders Haugen tok andreplassen. Ja, med en helt vanvittig eagle. Den har vi på film for de som vil se på Facebook. Ellers har det vært spilt noen Arctic Disc Golf Tour i Bodø, og Kragerø
hadde også Kragerø Open i forbindelse med byjubileet, altså det var vel 350 år, med en turneringsoppsett på, som jeg var ikke selv, men hørte det var ikke helt en discgolfbane, men allikevel veldig spennende. Det foregikk noen hull i, midt i sentrum, blant annet. Det var i en gammel gruvemuseumsområde. Litt spektakulære hull der. Ja, det var noen spesielle kulplasseringer, så vi på Facebook-videoen. Det gjør vi. En som var inne i en grotte, blant annet, og en helt ut på kanten et stup, omtrent. Ja. Det så ganske spesielt ut. Det gjorde det absolutt. Jenekammeratene døkka hele den. Mm. Det kom jo også en finalevideo som jeg forstod var enda mer spektakulær i Kragerø sentrum, så det er noe å se frem til. Av kommende turneringer så er det flere av tårene som har turneringer. Oslo Tour har sin avslutning her på Stovner i helga, 16. juli. Det er Eurotour i Estland med Estonia Open, som nyter godt av turneringen som kommer helgen etterpå, som er European Master i Stockholm, som er en World Tour. Så både i Estonia og European Masters så kommer det til å være masse store navn, som Dave Fellberg, du har Paul Macbeth, Nate Doss kommer, det er også i Stockholm med 6 nordmenn, så vi ønsker alle sammen lykke til når de skal ut i bresjen den 21. til 23. juli. 23. og 24. juli så er det klart for Vestkysttour, henholdsvis i Bømlo og Karmøy, før det er klart for Arctic Disc Golf Tour helge etterpå den 30. juli i Kjærstad, og da er det også Vestfold Disc Golf Tour på VR. Disse regionale turneringene har jo vokst fram noe veldig. Det er turneringer omtrent hver helg i sommer, og det er veldig bra for lokalmiljøene rundt omkring. Absolutt, og vi ser jo flere sånne gærninger som driver og hopper i bobiler og kjører rundt og bor i bagasjerom, og hvor de bor og kjører land og strand rundt for å være med og konkurrere, og det er veldig, veldig morsomt å se. Det er noe vi anbefaler alle å bli med på, en dagsturnering, uansett nivå, bli med på en dagsturnering en gang og få litt smaken på hvordan det er å spille konkurranse, hvis du ikke har prøvd det før. Så anbefales å prøve disse endagsturneringene som er rundt disse tårene. Absolutt. Det kan være gøy. Og så er det da 6. og 7. august, så er det klart for 4. runde av Norgescupen. Der har du litt mer info, Hans-Marius. Ja, Skien Open. Skien er en kjempeflott park, bane. De har jo hatt 27 hull i mange år. Det har vært spilt Norgesmesterskap og Norgescupper der i mange år. 10 år omtrent har de vel hatt bane der nå. Nå reduserer de banen ned til 18 hull, og har tenkt å lage 18 gode hull for fremtidige turneringer, også nå i Norgescupen. Det er kanskje noen områder der som kanskje de ikke har fått lov å bruke lenger, jeg tror det er noe av grunnen. Mm. Men likevel så har det blitt en litt sånn trend å kanskje ikke måtte ha flest mulig hull på en turnering. Det har vært kanskje en trend tidligere at man har måttet ta 27 hull og 28 hull nå prøvd sammen på flere av Norgescupene tidligere, men nå er det vanligere at det er 18, ja. Eller kanskje 20 eller 22. Kvalitet over kvantitet, rett og slett. Ja, jeg tror vi kommer litt ned igjen der, og det synes jeg er bra. Ja. Så det blir 18 hull i Skien, 136 spillere, så det blir 2 puler. De må fordele seg og spille banen annen gang. Så det blir 4 runder da på den lørdagen. Det blir tight. Ja, det blir tight. Men det har vært gjort før, og det pleier å gå bra. Ja. Det er litt stress for arrangør, men det går. Ja. De fyrene jeg har treffet for Skien bruker å være ganske avslappet, så de trenger å få pulsen litt, kanskje. Der er jo egentlig alle de gode spillerne med. Mm. Så det kan bli spennende. Sigrid er dessverre ikke med der. Ja. Men ellers så tror jeg alle som kjemper om Norgescupen kommer, så det blir stort. Jeg kommer ikke, jeg er ikke med å kjempe om Norgescupen heller. Da er ikke hele Norgeseliten plass, det vil jeg si. Og du er kanskje ikke der den gangen heller. Nei, det er jeg ikke. Da er vi fraværende dessverre på den turneringen. Ja. Men vi håper vi kan få dekning fra noen andre. Ja, og vi regner med at folk har det hyggelig uten oss også. Ja. Kanskje enda bedre.
Så, og ikke helt lokalt, men samtidig som det her foregår, så er også Pro Worlds i Emporia, Kansas. Ja, det er jo VM. Det er VM, rett og slett. Der må jeg helt ærlig si at dere vet ikke om noen nordmenn skal være med. Det har vi ikke sjekket enda, men det kommer vi heller tilbake til i neste sending. Det gjør vi. Så skal vi få med oss det. Mm. Og også i neste sending kommer vi til å snakke om siste Norges Cup før NM, nemlig Hamar Open. Og for de som ikke har sett det allerede, så finnes det en bra video med vår egen legende her, og Hamar sin legende Knut Hummelvold. Ja. Snakke litt om banen, vise et par nye hull og i hele tatt, så det kan jeg sjekke ut enten på YouTube eller på Facebook-sidene våre. Ja. Så da vet jeg egentlig ikke om jeg har noe mer... Nei, det er det som skjer neste måneden, ja. Og det er jo ikke lite det. Nei, det skjer noe hele tiden. Det gjør det, absolutt. Så her må vi henge i. Så da får vi se om kanskje neste år så starter sesongen enda tidligere. Vi har litt ta igjen. Første turneringen i Finland, den begynner jo i januar. Og første turneringen i Norge var jo vel i april. Mm. Så vi har et par måneder å gå på enda her. Så, men i hvert fall det er travle tider mot høsten nå. Det blir spennende å se de her nye navnene som vi får på blokka om hvordan det utvikler seg også der. Mm. Nei, men hvis ikke du har noe mer, Hans Marius, nei. Så har ikke jeg noe mer. Og da sier vi takk for nå. Ja, takk for nå. Riktig god sommer, og så får du huske ut og gå ut og kaste noe plastikk.